kombinasjon av et dyrt lønnsoppgjør og at krona fremdeles svekker seg, kan få Norges Bank til å sette renta opp igjen, ifølge økonomer. Verdien av den norske krona går stadig ned, og euroen står nå i 11 kroner og 72 øre, mens dollaren står i 10 kroner og 96 øre. Hvor har du vært påsken da? Hørte du Spania? Spania? Ja. Finansministeren på visitt hos Blårussen i dag. Er Norge et godt land å bo i? Avgangselevene ved Oslo Handelsgym ble med i en diskusjon om Norge er et godt land å leve i. Men kronekursen er igjen svak, som også påvirker ungdommen. Det er jo litt kjipt, fordi vi har jo lyst til å reise litt kanskje i sommerferien. Mange vil ta et utvekslingsår, og det blir jo mye dyrere nå når kronen er så svak. Da. I Handelsbanken konstaterer økonomene at kronekursen har svekket seg mye de siste månedene. Selv om renteforskjellen mot utlandet har økt og oljeprisen har steget. Hva er forklaringen da? Forklaringen er nok at så lenge det er såpass god fart i amerikansk økonomi, så ser det ut for at investorer heller foretrekker å investere i amerikanske dollar. Og det går på bekostning av blant annet kronekursen. Faktisk så er det en mulighet for at Norges Bank bruker rentepisken nok en gang på norske låntakere. Får vi en kombinasjon nå av at krona fortsetter å svekke seg i en situasjon hvor lønnsoppgjøret også blir dyrere enn det sett for seg, så kan det i sum gjøre at Norges Bank i verste fall setter renta opp. Finansministeren var med på selfie, men er forsiktig med å kommentere kronekursen. I debatten sies det at politisk uforutsigbarhet i Norge er en del av forklaringen. Ja, den påstanden er helt uenig i. Da tar Sverige da. Der ser man at de har også en liten valuta, hatt akkurat samme utvikling. Norske statsfinanser, norsk næringsliv, norsk økonomi er bunnsolid.